ska vi se här. Dere har altså bestilt 250 kilo glitter i gull, sølv og brosme, 18 røde løpere, 7 vindmaskiner, 12 diskokuler og 37 ruller med paljettstoff. Og så var det strålepyro, sprutepyro og regnvakkert nedover pyro. Ok, signer jeg her. Yes. Sånn. Ja, flott. Dere klar? Ja. Veldig. Are you ready? Ja! Ok, here we go. Farsken! Så vi trenger den glammen nå. Abraham! Det en skandale! Hvordan det mulig at noen har kunnet stjele alt vi har av glam og glitter? Hm? Vi har tenkt at kanskje kan ha litt mer sånn neppo Grand Prix-finale i år. Hm? Kutter egentlig glitter og glam og pyro bare en neppo? Du, si meg en ting. Solfjotten. Hvordan tror du at en Grand Prix-finale uten glam og glitter, hvordan tror du at den vil være? Dere må finne tilbake det helvetes glam og glitter og gjøre det fort. For hvis ikke begynner dere to i sporten. Dere begynner i sporten. Det må være en tidligere Grand Prix-artist som står bak. Enig. Tone Damli. Andreplass Melodi Grand Prix 2009. Skal arrangere dåp snart. Kan det være ho? Nei, det kan ikke være det, for det er sponset av Se og Hør. Ok. Jakken til Bobby Socks er også borte. Er det en sammenheng her? Nei, jeg tror ikke det. Altså, dette har overhovedet ingenting med hverandre å gjøre. Dere har blitt tilsendt en video her. Det Didrik Sol i Tangen. Han roper også Abraham. Ok, Google søk Abraham. Plus Grand Prix-artist. Åge Sten Nilsen? Han har et one-man-show på Valmann som skal premiere i kveld. Det heter Goodbye Glam. Han skal bruke opp glammen! Nei! Kom, dere går! Nå står det bare her. Generalprøve. Du har stjålet alt vi har av glam. Glam. Ikke kall meg glam. Det hører til fortiden. Men hvorfor bruker du opp alt glammet vårt da? Gutten min, min tid som glitter junkie er for lengst over. Men jeg tenkte jeg skulle gå ut med et skikkelig smell. Nei, ikke gjør det, nei! Goodbye, glam! Nei, ikke gjør det! Folkens, dere trenger ikke glitter og glam. La oss se på den her. Glitter
Hvorfor må jeg ikke trykke på en av de knappene? Er det her party? Er det her party? Er det her party? Er det her party? Er det her party?